bønn 24 timer, 7 dager. Hvem og hvordan skal dere holde ut dette her? God spørsmål. Det er ikke noe problem å holde ut. Det er, vi trenger 168 personer som skal be en time hver. Det er ikke sånn at alle skal be alle disse timene her. Og vi har fått dekt alle 168 timene fra søndag den 13. klokka 00.00 til og med søndag den 19. klokka 24.00. Og hvordan tvang dere dem på plass? Nei, det slapp vi. Det skal jeg love deg. Vi gikk først ut til våre støttespillere, våre frivillige, som vi har både i regionene og i bønnenettet som vi har i Søndagsskolen Norge, og ansatte, og oppfordret om å melde seg selv, og oppfordret om å melde venner og venners venner, og så videre. Og nå etter jul har vi fått masse mediedekning. Så det har kommet meldinger daglig, mange meldinger, så fra å ha halvparten dekt når vi kom til den 6. januar, til å få 120 bare på 2 dager, det er veldig bra. Men det er fordi at folk har interesse for bønn, der er tydeligvis mange som ber. Og når jeg ser på listene så kjenner jeg selvfølgelig veldig mange, men det er veldig mange som ikke kjenner også, og det er veldig gledelig den positive interessen vi har møtt med dine bønneuka som søndagsskolen arrangerer. Er det bønneuka det er interessert i, eller er det søndagsskolen jeg er interessert i? Jeg tror begge deler. Jeg tror at det er veldig mange som er interessert i søndagsskolen, veldig mange som er interessert i at barna skal få lære Jesus å kjenne. Og det er noe det jeg har vært spurt om i alle mediekanaler, hvorfor arrangerer vi dette her? Og det er klart at vi arrangerer bønneveka fordi vi har 125-årsjubileum, så det er en flott måte å starte et jubileumsår på. Det er det ene. Det andre grunnen er at vi ønsker å starte mange flere søndagsskoler og barnegrupper i vår regi. Mange flere som bruker Sprell Levende. Og det er ikke fordi vi skal redde søndagsskolen Norge, men det er fordi at vi ønsker at barna skal ha et kristent fellesskap å tilhøre. Men en time med bønn, hvordan legger du opp den timen? Altså, vi har laget en liten sånn program, hvis vi kan kalle det da, eller bønnemanual, alt ettersom, der jeg anbefaler folk å rekantende et lys, som vi liker kanskje å høre på litt lovsang på en CD-spiller eller noe sånt. For der er vi litt sånn forskjellige, men i hvert fall mitt forslag er tende lys, be Herrens velsigning for deg selv, og lese Paulus i bønn i Efeserane kapittel 3. Det er en veldig flott bønn å få på en måte koblet seg på. Og i tillegg så be de bønneemner som vi har laget. Vi har laget bønneemner som handler om søndagsskolevekst, det handler om flere ledere og omsorg for lederne. Det handler om barna, og det handler om søndagsskolen Norge. Og så når timen er slutt, så anbefaler vi at de ber Herrens velsigning. Og det er det som er i hvert fall min bønn denne veka, er at alle som er med virker for å kjenne seg velsignet med å være med og be for barna. Rett ut spurt, tror du det hjelper? Ja, det er klart det gjør. Altså bønn, det er den måten vi kan komme til Gud på. Det er der vi slipper Gud inn i våre liv og inn i våre bagateller og store saker. Og bønn er der, den veien vi skal gå også med vårt arbeid. Og Paulus sin oppfordring og formaning, den ligger veldig midt bak her. Og det er, jeg formaner dere framfor alt å bære fram bønne og påkalling. Og det ordet, det er det som driver oss i å arrangere dine bønneveka. Og jeg tror at om vi starter med bønn, så vil Gud gi oss noe som vi kanskje ikke ser helt dimensjonene. Han har allerede gitt oss 168 mennesker som ber. Så vi får dekt, tapetsert alle timene i 7 dager med bønn. Og det er jeg bare å takke for. Hvor viktig er søndagsskolen, synes du? Jeg synes søndagsskolen er veldig viktig for barna.
for at barna kan ha en plass der de kan få være i et kristent fellesskap, der de kan få lære Jesus å kjenne, og der de kan få lære bibelfortellingene. For det er noe det som mangler var mange plasser.